Heisan, velkommen til en liten mini-episode fra Slaskratt-serveren. Oi, treffer jeg riktig nå? Ikke helt. Hvor vil jeg? Der vil jeg. Ja, i forrige fulle episode fra Einar spiller Slaskratt, så bygde jeg et underjordisk fjøs, eller love. Fjøs er vel egentlig mer riktig. Dette er dagen etter at jeg bygde den, og etter at samme dag som episoden kom ut. Vi logger på og jobber litt og løper litt rundt, og så plutselig får jeg øye på noe rart. Og noen har allerede sett sitt snitt. Vi hopper bort dit i stedet. Til å pynte litt på låven min. Så nå ser det sånn ut. Skal vi se, vil opp dit. Au. Bra jeg har feather falling. Jeg tror utsikten fra det tårnet til Idelsi her er bra. Opp hit. Se her, ja. Åh, fantastisk. Skal vi se om vi klarer å komme bort hit. Opp, au. Ja, det gjorde jeg på et vis. Sånn, og her, opp. Nå havner jeg bak tunga, eller bak en tann, sånn. Der, her er det en tunge også, og et skilt. Jeg laget et selvportrett, så Idelsi får pen utsikt. Hope you don't mind, fra Kristianer. Om nom nom. Åh, herlig. Og for en ufattelig fart. Ja, se her, en klippsau. Han har til og med brukt mine sauer til å pranke meg. Og hvordan har du egentlig havnet på den siden der i det hele tatt? Ja, det lurer jeg litt på, du. Der kommer du til å stå til levetid. Jeg tror dyr glitcher gjennom gjærer, altså. Ja, det var egentlig det hele. Jeg kan vise en ting. Der, han der heller skal ikke være der. Irriterende. Enda igjen? Ja, verden. Ok, det her, dette kan bli et problem. Som man ser, jeg har gjort litt mer gravarbeid. Her skal jeg ha åker og sånn. Det kommer senere. Da skal jeg ta og rydde tilbake de søvnene. Men det var alt. Ses i neste fulle episode.